Velkommen til et nytt program i serien Gud gjør ingen religiøs. Programtitlen i dag, den må du forklare litt nærmere om, Vivian. Den er litt spesiell. Ja, den titlen, det er katt. Jeg vet du er glad i katter, men jeg synes jo ikke det er noe særlig. Synes ikke det er noe særlig åndelig titel på et program? Jo, det er det egentlig veldig. Nei, altså nå har du sikkert lagt merke til det hvis du har sett litt på det programmet, at det er en katt som dukker opp sånn med jevne mellomrom her. Og det har sin årsak egentlig. Altså vi hadde jo en katt som het Thor Peder Olsen. For han var så stor, så han måtte ha et stort navn. Og han var sånn pelsstørrelse XXL, vet du. Jeg kan bare supplere med at da han gikk over gulvet, så knaka de gulvplanken hjemme. Ja, det stemmer. Han var skikkelig gampekatt. Han hadde jo levd noen år når jeg ble en kristen. Og da, etter hvert, som da også Per kom inn i mitt liv, for det var så etter at jeg ble kristen, vet du. Da kom alt det som var, alle herlighetene. Og så, da brukte Gud også den katta, gjorde han da. Så det som skjedde var at folk ble helt breda på grunn av den katten. Og det hadde jo jeg aldri opplevd før hvis ikke jeg var blitt en kristen, født på ny, og som jeg ble i 1989. Så da begynte det å skje ting, for det står jo det i Bibelen at vi skal legge potene på de syke, og de skal bli helbredt. Da må du passe deg litt. Ja, da må jeg passe meg litt. Men det står i hvert fall at vi skal legge hendene på de syke. Ja, ja. Så det var ikke katta som gjorde det også. Men du var jo med på det, og ja, opplevde hva som skjedde. Vi hadde jo på den tiden så hadde vi et åpent, det som du tenker på nå, vi hadde et åpent hus, og der kom det alle mulige typer mennesker. Et sånt tversnitt av det du finner i Norges land. Menn og kvinner, unge og gamle, med ulik bakgrunn og ulike behov. Og vi forkynte det glade budskapet som vi hadde fått lov til å oppleve selv. De gode nyhetene. Om at Jesus Kristus, han har tatt på seg all synd, han har tatt på seg all sykdom, han tok all forbannelsen på seg, han tok døden på seg for at vi skulle komme inn i et nytt liv, og at vi skulle få del i denne guddommelige helse og velsignelse, og tilgivelse for våre synder, bli erklært rettferdig av Gud. Dette forkynte vi forlengs og baklengs, og folk, de vitna jo også om at situasjonen var sånn og sånn, og vi hørte Guds ord som sa sånn og sånn, og vi ble bedt for, og vi ble helbreda, og familien ble gjenforenet der hvor det hadde vært splittelse, og i det hele tatt veldig mye positivt fikk vi se på nært hold. Og blant annet, Vivian, denne katta, nå kommer vi tilbake til katta, ja, den den var jo også i huset. Den var i huset, og den lå på et spesielt sted i sofaen stort sett da. Ikke når de var der, for han var faktisk litt sånn skeptisk til fremmede. Den der, så da stakk han ut, men han hadde en fast plass i sofaen i stua. Og så hendte det at folk som satte seg der, de fikk både prikker og nysanfall, og litt av hvert skjedde. Ja. Så da, jeg husker en gang som det var da, vi hadde gjerne en liten pause sånn midt i denne kvelden, hvor vi tok en tekopp og en kjeks, veldig enkelt. Og da snakket folk med hverandre før vi gikk videre på andre økta. Og så var det en dame som var der for første gang. En fin frue. Hun hadde aldri vært med på sånne møter før. Og hun skjedde det med. Hun fikk da et veldig utslag av allergi. Så alvorlig, så hun fikk litt vanskeligheter med å puste. Og dette fortalte hun da til denne dama som hadde tatt henne med på dette møtet. Og hun sier at du skjønner, i huset her er det sånn at de ber for syke. Og det synes jeg var litt for heavy. Hun turte liksom ikke helt det der å gi seg til kjenne og bli bedt for. Men det bare ble verre. Så veninda sier da at hun har problemer. Og da så jeg det. Ja. Hun satt akkurat på katteplassen ved siden av meg. Og så
Så sier jeg da at de gode nyhetene, sa jeg, og så rakte jeg meg fram, og så bare berørte jeg så vidt, og så sa jeg, de gode nyhetene, sa jeg, at Jesus tok det på for 2000 år siden, så du er fri av katteallergien. Og momentant så ble dama helbredet. Og det er jo herlig hver gang sånne ting skjer. Det har ikke noe med oss å gjøre, men det har noe med vår enfoldige tro på det Jesus har sagt, at vi handler på det ordet, og han stadfester ordet med de medfølgende under og tegn som han har lovt i misjonsbefalingen. Og det er klart at sånne kvelder, det skapte da en tro også for andre ting. Andre mennesker hadde ting som de også baksa med. Mm. Og vi opplevde veldig mye morsomt i løpet av de 6-7 årene vi hadde et sånt et åpent hus hjemme hos oss. Men siden vi da spesielt har dratt fram den katta, har vi fordelt at da akkurat det med allergi fikk vi jo se veldig mye, altså veldig mange av de ble helbredet, akkurat spesielt de. Og det kom en som var blind, og han gikk like blind ut igjen. Selv om han hadde det herlig med Jesus han også. Da. Så det var ikke det at det var det viktigste at han hadde det fysiske synet, men det åndelige synet hans var veldig skarpt. Mm. Men akkurat det her med allergi har vi sett veldig mye av. Det har skjedd veldig mange ganger om pollenallergi, gressallergi og katte, eller sånn pelsdyrallergi og matallergier og forskjellig. Så det var derfor det ble litt spesielt, og uten den katta i huset så hadde vi egentlig ikke kanskje oppdaget det, nei, sånn da i hvert fall. Så det var veldig smart å ha den katta der, det var virkelig smart. Det er litt underlig på en måte dette her, at akkurat som legene spesialiserer seg, noen blir øyenleger og noen er øreleger og nese og hals, alt dette forskjellige, allmenn praktiserende også. Men sånn er det, har vi sett en del av at spesielt da det gjelder allergier og astma, der har vi fått lov til å erfare at det er noe som vi har sett veldig mye resultater. Og Gud bruker det spesielt akkurat der, ja, for det er han som gjør det, det står jo det. I Markus 16:20, de gikk ut og forkynte overalt, og Herren virket med og stadfestet ordet med de tegn som fulgte med, det var Guds ord han stadfestet. Altså det var når vi kom med ordet, for det gjorde vi jo i den sammenhengen også. Ja. Vi underviste jo først om det her. Mm. Sånn at det ikke bare sånn i løse lufta, og oi, mystiske saker. Og, for det er jo faktisk noen som driver med det litt sånn, og, som om det er i egen kraft på en måte. Man sier kanskje at det er Guds kraft, men det er litt forskjellig. Det der. Så det er jo alltid bare Jesus som gjør det. Og tenk på sånn som du, når du praktiserte det. Per, han hadde jo vært kristen mye lenger enn meg når jeg traff han. Så det var jo min læremester først da. Så eller sånn litt etter hvert. Og dette at du var ganske sånn rett på sak der, og la hendene på og ba den allergien om å gå. Ja. For hvis den leser Nye Testamentet, så står ikke Jesus og sier, kjære Gud, kan du være så snill, ser du dette her, er det, hvis du, kan du være så snill og gjøre det, hvis du mener at det, og så videre. Og det står jo i Bibelen at han vil helbrede. Mm. Og Jesus sier, reis deg, og han sier, rekk ut hånden din, og vær frisk, og sånn og sånn. Så det er liksom, Jesus, han gjør det, hvis man legger merke til det, så sier han det på den måten. Han driver ikke og trygler og ber. Men nå er det en ting at Jesus, han helbredet alle som var syke. Vi har ikke opplevd det. Vi kan ikke svare på det, men jeg sier, det er som vi sier, de stenger ikke sykehusene om ikke alle blir syke. Vi fortsetter. Ja, blir helbredet? Nei, ja, akkurat. Jo, det hender at de blir syke der også. Nei, ja, som de ikke blir helbredet, så stenger de ikke sykehusene. Og det er klart at det er sånn. Vi er like frimodige på det. Vi har sett såpass mange bli helbredet. Ja. At det tror vi at Gud gjør. Det ser vi, vi vet at han gjør det. Men som sagt, du kan ikke svare på alle spørsmål. Sånn sett, hvorfor ble det ikke da? Hvorfor skjedde det ikke? Og så videre. Jeg husker jo en gang på dette åpent hus, så da var det en prest der i den norske kirke. Og hadde vi hørt et rykte om at vi holdt på med sånne åpne husopplegg da. Ja, og så var det pause, og så kommer han bort til meg, så sier han at du kan jo ikke forkynne sånn, sa han. Jeg forkynner sånn, sa jeg, hva mener du med det? Ja, alle blir jo ikke friske, sa han. Ja, men så sa jeg da at jeg kan jo ikke ta hensyn til
omstendigheter rundt omkring. Jeg må jo forholde meg til Guds eget ord, sier jeg. Det er jo det jeg forpliktet til. For det er jo der løsningen er. Vi må jo fokusere på der hvor løsningen er. Og dessuten sier jeg, du kommer alt for sent, sier jeg, med din advarsel. For jeg har opplevd alt for mange ting av positive ting med folk som har blitt helbredet. Og den gleden man har fått ved å bli kvitt alt det der de sleit med. Så det er klart at da du begynner å gå inn på sånne ting, så får du en del reaksjoner. Men jeg vil heller være Guds venn enn jeg vil være venn med mennesker, at jeg skal bare snakke mennesker etter munnen. Jeg vil heller få lov til å gi mennesker et håp å strekke seg mot, selv om det kan ta litt tid. Og det har jo du også erfart, Vivian, at du hadde en rygg som kranglet en god periode. Ja, du har hatt en del sånne forsøk på kroppsplager som ikke har vært noe spesielt hyggelig, men du har vært veldig sta. Og du har ikke benektet at du har vært plaget med rygg, eller du har sagt at i øyeblikket så er ikke den ryggen noe hyggelig. Men jeg har legedom ved Jesu navn. Ja, altså, ved Jesus sår så har jeg fått legedom. Ja, at jeg, hvis jeg leser hva velsignelsen er, nå er ryggen min helt fin nå også, men det har den vært lenge. Oh, ja. Men den gangen da den prøvde seg, det har det gjort. Siden bare prøvd seg litt på det her Ishas smerter egentlig. Men hvis jeg leser velsignelsen, har jeg valgt velsignelsen og ikke har rotet meg og surret meg bort i et eller annet, sånn at jeg er ute i djevelen fine minefelt. For der er det ikke så mye velsignelse. Men jeg leser jo om hva som er velsignelse. Jeg har valgt Jesus. Vi går på hans veier og vil det så langt vi kan, det han vil, så skjønte jeg det at det var jo ikke noe velsignelse. Da sa jeg, jeg skal ikke ha det, jeg har jo valgt velsignelsen. Det her er ingen velsignelse, det var lett å kjenne at ikke det var noe velsignelse. Ja. Det gikk litt tid, jeg bare takket Gud hver dag for at det her kom til å gå over. Men det, som du sier, så benekta jeg ikke at jeg kjente det. Og jeg har jo blitt prøvd på litt sånne andre plager, ikke akkurat på sykdom, men på sånne plager som har sluppet taket da. Du nevnte dette her med velsignelsen. Det er jo, noen sier det liksom satt litt på spissen, at det er mye bedre å være frisk og rik enn å være fattig og syk. Og velsignelsen er jo det at menneskene skal ha det godt. Og selv i den gamle pakten så er det veldig løfter som er knyttet til dette med helbredelse. Jeg skal lese fra 2. Mosebok i kapittel 15 og fra vers 26. Og der står det: «Dersom du hører på Herren i Guds røst og gjør det som er rett i hans øyne, dersom du gir akt på hans bud og holder alle hans forskrifter, da vil jeg ikke legge på deg noen av de sykdommer som jeg la på egypterne, for jeg er Herren din lege.» Herren din lege, det er ett av Jehova sine navn. Jehova Rafa, det betyr at jeg er Herren din lege. Og da Jesus, jeg synes det er så herlig, for du snakket om det, Vivian, han gikk rundt og helbredet alle som var syke. Og det skal jeg også lese litt, bare et par vers her, fra Matteus 8, og fra vers 16 og 17. «Da det var blitt kveld, brakte de til ham mange som var besatt av onde ånder, og han drev åndene ut med et ord, og alle som var syke helbredet ham, for at det skulle bli oppfylt, som er talt ved profeten Jesaja, som sier, han tok på seg våre plager og bar våre sykdommer.» Altså, der fikk vi en bekreftelse på at det som var profetert av Jesaja ca. 700 år før Jesus kom som menneske og som Gud på jorda, nemlig dette at han ble såret for våre overtredelser, han ble knust for våre misgjerninger, straffen ble lagt på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Her sier Jesus, for at det skulle bli oppfylt, så demonstrerte han det, så alle folk fikk se det. Ja. Og det er veldig godt å vite, for jeg har jo møtt også på mennesker som er fulle av forklaringer hvorfor det ikke skal være legedom og det ene med det andre, og de sier at det er liksom bare sånn og det er sånn, men her står det svart på hvitt. I Matteus 8, 17, det var for at det skulle
stadfestes det som Jesaja hadde profetert. Så du er med på trygg grunn, med andre ord, du er på trygg bibelsk grunn, da du holder fast i løftene ved at han tok det på seg for at jeg skulle gå fri av det. Det er jo sånn, om jeg hadde ordnet opp med noe for et barn jeg måtte ha, og denne ungen ikke hadde skjønt det og fløy rundt og tuklet med det som jeg hadde betalt en høy pris for, så ville jo jeg blitt skuffet. Ja. Ikke sant? Jo da. Og da ville jeg prøvd å forklare det også. Ja. Mm. Og kulturen her i Norge, det er at vi setter ofte sansekunnskapen i høysete, altså det hvor sansene våre forteller, at jeg ser, jeg hører, jeg lukter, jeg smaker og jeg føler. Men troen, halleluja, den er på en helt annen frekvens, for den tar sitt utgangspunkt i «det står skrevet». Og det var det Jesus sa også den gangen som han ble fristet av djevelen i ørkenen etter at han hadde blitt døpt i Jordan, så sier han «det står skrevet». Han møtte denne utfordringen, fristelsen, med Guds eget ord, og Guds eget ord er så kraftig, så det produserer det det nevner. Så det er viktig hva vi bruker tunga vår til også, så vi ikke snakker oss ut av velsignelsen, men at vi snakker sånn som Guds ord forteller at vi skal bruke tunga vår. Det er veldig viktig, akkurat dette her med hvordan vi snakker, det tror jeg mange har opplevd. Jeg tenker på, du sa sansekunnskapen, den, altså det ser ut, dette kommer aldri til å gå, ikke sant? Ja. Det er jo klart at Jesus, han vekket jo opp en som lå død, han hadde jo ligget i flere dager, men det er sansekunnskapen, det forstyrrer ikke hans greie. Han ble jo vekket opp. Men jeg tenker på her i Visjon Norge da, denne kanalen, så var vi jo på en kveld, og da hadde vi jo snakket kanskje litt om katter da, for da var det en som ringte inn. Og tenkte på, da var sansekunnskapen dere så, dem som ringte inn, de hadde en katt som hadde blitt bitt av en hoggorm og lå der som et slakt, for det at hele nervesystemet alt hadde totalt kollapset, og katten var på vei inn i det som noen kaller de evige jaktmarker. Jeg vet ikke helt om de finnes, men i hvert fall så var det sånn, og da ringte han inn, og så var jeg da så heldig å få lov til å be for den katta, og ba Jesu navn om at full helbredelse, at denne greia her skulle bare ut av katta, den elendigheten, og at Gud skulle helbrede. Ja. Og pang, så var den katta helbredet, og frisk, og hoppet og spratt og spiste, for jeg traff på han karen etterpå. Og, han bodde jo på et helt annet sted i landet. Han bodde på et helt annet sted i landet, men vi traff jo på han i sommer, ja. Og han var så glad og fornøyd for den katta, men det var jo Jesus som gjorde det. Og så kan du si, gikk han på korset for katta skyld, liksom også. Altså, han har for all skapning, altså, tydeligvis. Ja. For jeg har jo sett det mange ganger. Det var jo sånn jeg begynte å bli litt sånn... Det er litt skummelt å legge hendene på folk og begynne å skulle helbrede, vet du. Men jeg hadde jo Thor Peder Olsen, da, katten, en gang. Og så begynte jeg, så jeg øvde meg på han. Og hvis ikke det skjedde noe, så ble han ikke sur heller. Men da var det virkelig ting som skjedde. Så han kom aldri på dyrehospitalet til dyrlegen. Det heter jo dyrlege, for han er så dyr også, så derfor så var det fordel å holde seg unna. Ja, ja, dyrlegen, han gjør masse bra. Men i hvert fall så det, siden vi har det, siden dette programmet heter katt da, så vi ikke slipper katten helt. Og det, jeg har jo enda mer med katt. Ja. Denne gangen, sønnen min, han ble jo en kristen etter at jeg ble det, og så dro han til Afrika på en sånn, det skulle noen som skulle ha en sånn der, hva heter det, bønnekonferanse der nede. Så han dro jo ned der. Korstog heter det det nå? Det høres så drastisk ut. Altså, det var ikke noen bønnekonferanse, det var en praktisering av Guds kraft. Ja, det var det. Det var en praktisering av Guds kraft. Ja. At det skulle både fredsesmøter og i det hele tatt. Og du vet det at da du kommer ned i den tredje verden, ja, så vet de veldig godt at det er en åndelig dimensjon, og de er mye mer åpne for å ta imot dette her. Så nå i dag trenger vi faktisk besøk fra den tredje verden vi, for å forkynne dette glade, gode budskapet, at Jesus har allerede tatt all sykdom på seg, akkurat som han tok synden på seg. Men han dro da ned i Afrika, ja. Og så tenkte han, der nede er det jo ikke sikkert at det finnes sånne kort, hvor han kan kjøpe kort da, så han dro med seg noen sånne puserkort da, og på et av dem sto det, ting skjer, sto det puser, og så, ja.
Og så, så etter en stund da, så fikk jo vi, så kom det et kort i postkassa. Nå skal jeg lese hva som står på det kortet. La meg bare få lov til å si det at sønnen til Vivian, han er en ganske stille og rolig kar. Han er ikke en som er så veldig... Han er ikke sånn veldig halleluja, liksom. Nei. Nei, ikke sånn som Per er, som kan være veldig halleluja. Neida. Men her står det, halleluja, står det, amen. I skrivende stund er det nettopp avsluttet andre kampanjedag i Zimbabwe. I går fikk 15 døve igjen full hørsel, og kvinne forlot sin rullestol med mer. I dag fikk 16 døve igjen full hørsel. Lam kvinne helbredet, blind gutt helbredet, pluss, pluss. Hundrevis frelst i hvert møte. Gud er nådig, maten er god, og menneskene herlige. Og det er hvert møte koker av liv, står det her. Hilsen han da. Og da sendte han bare Vivian og Per, og så sto det omtrent Valstad Norge. Altså Norge, da kom det fram. Men så kan du liksom, når man leser det, ikke sånn, så sier man, oi liksom, jeg tror vi tar oss en tur til Afrika, så vi får se Guds kraft, altså. Ja. Men så hvorfor skjer det? Ja, men Guds kraft, den kan virke på deg akkurat her og nå. Så hvis du ønsker å ta imot en helbredelse for noe som du sliter med, så er vi frimodige. Vi ber i Jesu navn om at den sykdommen og den plagen som du sliter med, at den i Jesu navn skal forsvinne akkurat i dette øyeblikket, og at Jesus skal få lov til å komme inn med sin kraft og sin herlighet, og at han skal få ære og pris for hva han gjorde for 2000 år siden, og at han er en god Gud som ønsker deg det beste. Bare det beste, bare det beste. Ja, for det at selv om ikke det er et direkte program, så kan det absolutt skje. For det hørte jeg noen som hadde sett på en video, og det hadde faktisk skjedd. Ja. Så det var jo ikke der og da det ble tatt opp og sendt. Men det er sånn det er, og hun sier så kan man ikke svare på alt mulig liksom, i det her, men vi tror vi kommer til å se mye mer helbredelse, og tegne under og Guds kraft på mange forskjellige måter. Det er jo ikke bare det dreier seg om. Det er jo bare en liten, det er jo en bit av det. Men vi kommer jo også til å fortelle om andre, mange andre situasjoner, sånn som Gud er med, og det som ligger veldig på meg i hvert fall, er at for å få Gud, altså Gud er en hellig Gud, han er en stor Gud, han er fantastisk, men han er altså også på vårt bakkeplan for å være med oss i hverdagen, og vi kan fortelle om sånne som kanskje noen synes at det er bare for smått å bry han med, men han vil gjerne vise at han har skapt oss som mennesker, han har satt oss på jorda, og han vil være med i den hverdagen vår. Og helbredelse er som sagt en del av det bare. Altså dette med overnaturlige ting, du sto jo der med bilen din en dag, og den var full av feriebagasje. Ja, jeg hadde en sånn kassebil, da synes jo alt da, som ligger inne der. Og det er ikke så gøy å sette fra seg en sånn bil. Det er en del år siden det her skjedde. Og jeg kunne ikke sette fra meg, jeg måtte gå fra den, jeg kunne ikke få låst den. Og det er ikke bare. Så, og da hadde vi prøvd å, på mange måter å få låst denne bilen, hadde ikke gått an på lenge, lenge. Så tenkte jeg, det er én ting jeg ikke har prøvd. Og så sa jeg, jeg låser deg i Jesu navn. Da gikk det, vet du. Og siden så var det helt greit. Og så kan du si, det er helt doink, ikke sant? Nå bare, går ikke an å bruke Gud til det, vet du hva? Det går an. Det gjør det, det er mange som har opplevd det. Du kan bruke den i store og små ting. Ja. Det er nesten det største at han bryr seg om de små tingene. At han gidder å bry seg om en bil også, ja, det må jeg si. Det er skikkelig herlig. Men det er veldig mange som har opplevd det. Man trenger ikke dra som misjonær til Afrika, for der er det så plundret, og det er masse kanskje langt ut i bussen, og bilen sitter fast i søla. Her i Norge er Gud like nær, like interessert i vår hverdag og hva vi gjør. Heldigvis så er det sånn. Så vi har opplevd det veldig mange ganger. Og hvis du har blitt bedt for, så er det veldig viktig at du også ikke snakker deg ut av den velsignelsen. Har du tatt imot legedom, og enda ikke har opplevd at du er helt sånn som du gjerne ville være, frisk og rask, så går det an å bekjenne det positivt at jeg har blitt bedt for, og jeg tror på Guds eget ord. Jeg står fast på helbredelsen min, selv om jeg sånn følelsesmessig ikke har inntatt det enda. For det at det å bli helbredet, det betyr ofte å friskne til. Noen ganger så skjer det kvikt og raskt,
Det skjer et mirakel der og da. Det er bare Gud som kan forklare hvorfor han gjør det på den ene og den andre måten. Andre ganger så begynner det å friskne til over tid, og plutselig en dag så har sykdommen bare måttet slippe taket. Jeg husker, det var en som ringte til meg like før jul en gang, en forretningsmann, og han hadde det så strevsomt, og han sa at jeg ønsker å ta livet mitt. Og da sa jeg da at det er ikke bedre å gi livet sitt til Jesus. Han har jo ordnet opp alle de plagene som du kjenner. Depresjon og mismot, fortvilelse og angst. Alt dette tok Jesus på seg for at vi skulle komme inn i dette nye, herlige livet. Og han tok imot Jesus og opplevde en kraft til at han ville leve videre. Og det var ikke bare det, men han var uheldig noen dager etterpå og falt på isen og brakk beinet. Kom på legevakta med store smerter, det ble fotografert, og det ble konstatert et brudd i benet, i leggen. Og han ringte til meg og sa da at «Oi, jeg har så mye smerter» og sånt. Og så sa jeg «Tror du», sa jeg, «at eller, du kan slippe Jesus til også på det», sa jeg. «Sånn som du gjorde, du tok imot frelse, så kan du også ta imot legedommen». Og det gjorde han der og da, og vi påkalte Jesu navn, og vet du hva? Neste dag da han dro på legevakta, så var bruddet helbredet. Det er de gode nyhetene, at Jesus Kristus er i går i dag den samme, og han forblir et evig tid. Vivian, vi kommer tilbake med stadig nye programmer på denne kanalen med Gud gjør ingen religiøs. Og vi ønsker deg takk for denne gang. Velkommen på neste program, ja.